Takk for at jeg da likevel fikk slippe til. Jeg heter Sverre Eika, lege ved 24/7, ligger i krysset Skippergata, Tollbugata midt i Oslo, og vi oppe døgn rundt. Det finansiert av Helsedirektoratet, og vi har holdt på i 9 år snart. Vi har snart 3000 journaler, og vi har 800 aktive brukere, og halvparten ikke fra Oslo. Så vi får en enorm tilstrømming fra folk med narkotikaproblemer fra hele landet som havner på gata i Oslo. Og hos oss det egentlig plata med tak over, for å si det sånn. Mitt hovedfokus medisinering, for det det dreier seg om for disse menneskene. Hvis du har 100 pasienter med lungebetennelse og bare har penicillin, så får du ikke behandlet alle 100. Og driver et bilverksted og har bare opp til 20 mm fastnøkkel, så får det mange biler du ikke får reparert. Men LAR, av en eller annen merkelig grunn, tror de når alle da med et mikroutvalg med bivirkningspregede opiater og et anstrengt forhold til benzo. Men det mange fordeler med å være i LAR. Du får gratis medisiner, du får pasientstatus, du får rett på tannlege, du får tilgang på TSB, altså døgnbehandling i spesialisthelsetjenesten. Det ofte lettere å få trygd, det mindre dødelighet, og bolig følger også med på kjøpet. Allikevel så det bare 50% av landets slitere som i LAR, og man må jo spørre seg selv hvorfor. Fordi narkomane fortsetter som før. De fører en livsstil med 250 overdoser dødsfall per år. De har 20-35 hver kortere levetid enn normalbefolkningen. Og det 10-25 år kortere enn kreftbefolkningen. Det masse somatikk, bilder, absesser, endokarditter, blodpropper, nyresvikt, leversvikt, mangeltilstander. Det masse psykiatri som angst, depresjon og psykoser. Det utenforskap, dårlig økonomi, dårlig forhold til familie, og alt dette med politi i hælene. Og de aller fleste av våre tunge brukere har overgrepsbakgrunn, rus i oppveksten, ubehandlede psykiatriske lidelser, ADHD. Problemet begynte lenge før narkotikaproblemet begynte. Og hadde det ikke vært for narkotika, så hadde mange ikke blitt så gamle. Så mange kan takle egentlig narkotika for å greie å komme så langt i livet som de har. Det 2 ting som gjør at de på gata. Det å få skaffe medisiner. Og de aller fleste i Oslo, og i hvert fall våre brukere, de går på dop og piller og pepper. Og det vil si heroin, benzodiazepiner og amfetamin, som settes intravenøst. 19 av 20 av våre benzoavhengige og har brukt det like lenge som heroin. Og den andre grunnen at de skal ha penger til disse medisinene sine. Så det å selge like Oslo, det prostitusjon, det kriminalitet. Det krever mye penger, og det en døgnpraksis. Så vi ønsker en helt ny definisjon, at man ved en avhengighetsdiagnose får en rett til medisiner. Ikke sånn som nå, hvor det sitter en som ikke kjenner deg opp på sykehuset og skal si ja eller nei og si Subuxone. Det medkommende har aldri sett pasienten. Har du et lavt stoffskifte, så får du tyroksin av fastlegen. Det har fastlegen plikt til å gi deg. Og det burde være det samme med substitusjonspreparater. De kan dø av neste sprøyte. Så enhver kontakt med helsevesenet burde være en mulighet for å få medisiner. Om det fastlege, om det innleggelse på sykehus, om det poliklinikker. Et naturlig samarbeid, sånn med kreft. 40% av alle tunge opiatoppstart på kreft startes opp hos fastlegen. Og det der et naturlig samarbeid. Det ikke sånn at den ene mister lisensen om de skriver det ut. Vi har jo da mange brukere på 24/7 som vi substituerer nettopp på denne måten. Og vi hadde en brukerundersøkelse hvor vi spurte de brukerne våre hva ville dere ha medisiner hvis dere får velge fra øverste hylle. Og svaret var noen starter Subutex for de bodde i Trondheim og får bak Subuxone. Noen ville ha metadon for det får de ikke, for de brukte benzo. Mange ville ha Docontin, Oxycontin, hele spektret av benzodiazepiner. Og også mange ville ha heroin. Og når jeg spurte spesifikt de som sa ja til heroin, om de ville ikke tenke seg morfin hydroklorid, det den flytende heroin man bruker på alle sykehus i Norge, så var veldig mange fornøyd med det. Det koster 1/6 og tilgjengelig med en eneste gang. Poenget at dette fullstendig vanlige medisiner. Mirakelpillen finnes, og den finnes i felleskatalogen. Og vi ønsker du kan tenke deg over 1,1 million nordmenn henter ut opiater, benzo og sethypnotika på apotek hvert år. Halvt minutt igjen. Okay. Og dette utvalget bare fjernet for folk med rusproblemer. LAR, som skal være veien videre, en vegg for mange mennesker.
Det gjelder særlig det lille opiatutvalget, og det gjelder det anstrengte forhold til benzo. Benzo må få status som vedlikeholdsbehandling. Det samme gjelder TSB-institusjonene. Veldig mange Tyrili, Fetsund, de vil ikke ha benzo. Og det vil si at de menneskene som ikke greier å bli benzofrie, der er TSB-institusjonen låst. De kommer ikke videre. De vil medisinere utenfor LAR, de får ikke hverken det ene eller andre, ingen betaler. Legger du en pasient på sykehus med antibiotika, blir skrevet med resept i hånden, de selv må betale. Og de får hjelp hos fastlegen, de får hjelp på LAR, de må betale alle steder. Så kravet om forsvarlighet og krav til egne resultater er det mest uforsvarlige av alt. Folk går på gaten og skyter skittent opp i åra. Takk. Tusen takk, da har du brukt opp hele tiden. Ja. Det er dessverre ikke tid for spørsmål. Da går vi